Hvilken av fredsprisvinnerne i løpet av dine 25 år har imponert deg mest? Det er et vanskelig spørsmål, fordi de er jo veldig forskjellige, og alle er imponerende, men det er klart, jeg må vel si Mandela, det er klart at du, hvis du sitter 27 år i fengsel og kommer ut og bare skal konsentrere deg om fremtiden, det er mange plasser rundt om i verden der de hadde trengt en Mandela. Det, så jeg vil si Mandela, men det er et vanskelig spørsmål. Uten å avsløre noe, tror du at Nobelkomiteen noen gang har angret på en tildeling? Nobelkomiteen bruker ikke så mye tid på å snakke om fortiden, for det er jo stadig nye prisvinnere. Og det er klart at den Nobelkomiteen som er nå, den føler jo ikke noe spesielt ansvar for det som skjedde på 1950- eller 60-tallet. Så vi har, komiteen har aldri sånne diskusjoner om hva som skjedde i fortiden, fordi at det angår jo de nuværende medlemmene veldig lite. Men ingen er perfekt, selvfølgelig ingen perfekt. Og alle som snakker om dette her sier jo at det er en stor unnlatelsessynd. Og det var jo at Gandhi aldri fikk fredsprisen. Og så var det mange som sa at EU burde også ha prisen, og de fikk den jo til slutt. Har du noen gang ufrivillig avslørt noe som kunne avdekke vinneren før det ble offentliggjort? Nei, det er ikke, nei, ikke personlig. Nei. Ikke nesten engang? Nei. Nei, det skulle bare mangle. Har du hatt noen kontakt med tidligere prisvinnere, eller er det bare sånn når de er i Oslo at du har kontakt med dem? Det varierer veldig. Det er klart de mest berømte har vi lite kontakt med, men mange av de mindre kjente har jeg ofte kontakt med. Det er ja, Rigoberta Menchú, Shirin Ebadi, Jody Williams, mange av disse, de har jeg jo, Dalai Lama, ofte kontakt med. Hvordan kommer... Ja, Kofi Annan også, faktisk. Ja, han er jo blant de mest kjente. Hvordan kommer hverdagen din til å bli nå når du trekker deg tilbake som pensjonist? Den blir helt fin. Da skal jeg sette meg ned og skrive bøker. Og jeg er god til å sitte på baken, dag ut, dag inn, og skrive, så det skal bli fint. Det er jo det jeg har gjort som professor da, i masse år, så jeg bare gjenopptar min... Eller, jeg blir professor på hele tiden, på et vis da, selv om jeg ikke skal forelese mer. Du delte en historie i et intervju på Lindmo i NRK. Har du en annen du har lyst til å dele med oss? En annen som jeg vil dele med dere? Ja, det var jo den om da en av de aller, ja, det var den aller første Nobelkonserten i 1994. Den var på Nationaltheatret. Og det gikk opp for meg i det øyeblikk kongen ankom Nationaltheatret at rabbin ikke visste han skulle på scenen. Så jeg måtte informere han om at du skal på scenen, og han ble helt rasende fordi at han sa det at ingen hadde fortalt han. Ja, til det sier jeg at ja, ja, da må du ta dette opp med han pressemedarbeideren din, for han har vært her i hele uka da. Og han burde ha informert deg nøye om dette. Så skulle vi da gå bak scenen, og der var det mørkt. Og det var han som ledsaget oss fra Nationaltheatret. Han stakk handa sånn inn mot lomma. Men han kom ikke helt ned i lomma, for da satte to israelske sikkerhetsagenter på han, fordi at de begynte jo å lure på om han skulle hente en pistol eller gjøre et eller annet gærent. Så han lå på bakken der. Men de kom sånn på scenen da, og da var det jo sånn at han skulle si noe til slutt, men rabbin var ganske uheldig, så da sceneteppet gikk ned, så fikk han sceneteppet i hodet. Han mistet også medaljen under seremonien, så han var litt uheldig da han var her i 1994. Tusen takk!